for besøket, Ingrid. Og mens du skal bruke tid mellom slagene i hagen og rundt denne gamle snekka, så er det andre som skal styre med telt og hengekøyer, kanskje for første gang. Kanskje de skal inn på en campingplass? Ja, kanskje. Sjekker de inn på Maribold camping i Grimstad. Sånn, ja, der er de godt forberedt på ferienrykk, selv nå i koronans tid. Det er de, for nå er det like rundt hjørnet. De åpner opp til alle som ønsker å komme på Maribold camping. Og her er Arnfinn i gang med å markere opp avstand. For avstand må det også være, spesielt i disse tider. Hvilke tiltak, Arnfinn, er det dere har på campingen når det blir stor drikke fra helga av? For det første så er vi nødt til å være klar på avstanden mellom bobiler og de ulike enhetene. Da følger vi brannforskriften. Så 4 meters avstand, det er det som gjelder hos oss, selv om brannavstanden kanskje er 3 da. Men i forhold til korona så har vi jo ganske mye annet. Så selv om vi ruter opp, så kommer vi til å være litt strenge på at ikke de fraviker det, og at det virkelig holder sine avstand. Og gjerne retter det litt inn, så har vi god kontroll. For dere forventer jo nordmenn i år selvfølgelig, for det er jo pleier mye nederlendere. Men hvordan er det da når dere skal vaske ting? Hvor nøye og hvordan gjør dere det da? Vi har satt opp 3 team. Og vasker da kontinuerlig, egentlig. Vi har desinfiseringsmidler i vasken når vi holder på. Så har vi en ekstra runde med desinfisering, så har vi en ny vaskerunde og en ny desinfisering. Så sånn holder vi på. Er det mye stress? Ja, det er det jo. Men veldig mange ting hadde vi på plass fra før. Blant annet på hyttene da, så har vi alltid, i våre 20 år som vi har drevet, så har vi holdt på med sengetøy og har de tingene på plass. Så det er trygt og godt å komme her, og man holder av sånn alltid desinfisert? Ja, det skal det være. Ja. Det skal være trygt og godt. Det er en del av kvalitetsbildet, det at det er trygt. Og det dere vet, dere har mange stamgjester, må si det sånn. De har vært her år etter år, og her borte så er det Marit og Rita. God morgen! God morgen! Marit, du har vært her siden 80-tallet, og Rita har vært naboen din nesten siden. Hvordan er det å komme hit nå, spesielt nå, så det er koronatid? Jo, det er jo egentlig så virker det som det er like sånn som før. Men vi ventet litt lenger om denne sesongen før vi kom ned, på grunn av at vi i toalettbygget sånn ikke var åpent. Og det har vi jo brukt etter forskriftene her, at vi skulle bruke i vogna, toalett og sånne ting. Og ellers så har det gått som før, bare måle avstand. Og Rita, vet du også, er jeg klar til å bade? Jeg hører at det er 19 grader vann, jeg pleier det å være så varmt her. Kan du gå ned over litt? Det er det. Og det er kjempedeilig her ute å bade, og det bruker å være godt og varmt. Det kan du ta morgenbad, eller? Jeg liker å sove på morgen, så det blir ikke noe morgenbad på meg. Du, fortell litt om det fantastiske miljøet dere har der ute med Marit og gjengen. Det er kjempekoselig, og du kan sette deg ned hos noen hvis du vil. Hvis ikke du har lyst, så går du bare forbi. Det er ikke noe sånn at du må være der, men du er alltid hjertelig velkommen til å være. Vi må jo ta oss og kjenne litt på vannet. Før vi gjør det, så må du fortelle litt, hvor stor tap er det for dere at ikke det kommer utlandske turister? Skuldersesongen ble jo fort ødelagt, og så vi håper jo at det åpner opp igjen på ettersommeren, og at vi kan få det igjen på høsten da. Ja. Hvordan pleier du da? Får du da tid til å bade i denne sesongen, eller? Hvis det er veldig varmt, så pleier vi å ha en sånn liten runde med, ja, skal jeg si, badeplikt. Spesielt for de som jobber på kjøkkenet, så må de bade. Opp, ta seg en dusj, på med nytt, rent, godt tøy, og så er de i gang igjen. Så det er veldig viktig. Er vi klare? Nå driver vi og tar av oss her, for vi kan jo ikke være på Sørlandet, på det deilige blir Sørland, uten å bade. Ta deg utfordringen. Vi tar utfordringen. 20 grader i dag, så det skal gå. Det er plussgrader. Ok, da tar vi av oss her. Er vi klare? Ok, hopp uti. Kom igjen. Takk først. Jeg kommer fast igjen. Se der, det skal jeg også gjøre etter at vi er ferdig her på sending, og det skjer om et par sekunder faktisk. Kan jo bare nevne at i morgen så fortsetter Sonja nedover Sørlandet, skal besøke selveste kaptein Sabeltann i Kristiansand. Ja. Og så skal vi helt opp til Troms og Finnmark og gi de beste ferietipsene som våre